kast dere rundt og gjør rent i huset. Hei, jeg heter Arne Torp og er pensjonert professor i nordisk språkvitenskap. I dag er det altså svartjulaften, og det er den dagen som det kanskje er mørkest i året. Men ordet svartjulaften refereres nok heller til husvask, at da skulle det ikke være svart i huset lenger, da skulle det bli rent. Så på svartjulaften, kast dere rundt og gjør rent i huset.